Tror du jeg blind? Ingen slipper inn I det tårnet I kveld. Yes! Oh, yes! Gnav, dette skal du bli utvist for. Den der kan komme til nytte hvis jeg må avlede norsk underveis. Romnis bror Kalle hadde ordnet det så dragene hentet der og brakt til Romania. Fru Hansen? Jeg kunne banne på at jeg hørte skritt her inne, men... Kom, så går vi og sjekker biblioteket, lille skatt. Denne gangen hørte jeg dere I alle fall. Fort, fru Hansen. Pass på ovenfra, du. Nå skal dere ikke slippe unna meg, forbaskede små rotter. Flipendo. Uvedkommende! Thank you.